fikk deg til å starte med YouTube? Altså, det var egentlig et samarbeid jeg skulle ha med Adexio, men så ble ikke det noe av. Så bare fortsatte jeg med på egen hånd, så tok jeg bare en avgjørelse om at liksom, ja, vi kjører på. Og så, ja, nå er jeg her. Hva er målet ditt med YouTube? Egentlig bare å ha det gøy. Jeg er ikke in it for the money eller noen ting. Jeg har det bare morsomt og sånne ting. Så det her er noe som faktisk gjør det verdt det, holdt jeg på å si. Det er en del som bare, det her er liksom det kule. Har du noen gang opplevd at noen har kommet bort til deg og sagt hei? Kan jeg få lov til å ta et bilde med deg? Ja, det har skjedd. Det skjer ikke så veldig ofte, men det skjer. Det hender. Ettersom du har blitt så stor på YouTube, legger du fortsatt merke til haters? Ja, men jeg tenker ikke over dem på samme måte som før. Det prellet av. For, jeg vet ikke, det prellet av for noen måneder siden. På en måte, det er haters gonna hate. Liker de ikke det de ser, så trenger de ikke å se på det, men det, ja. Jeg bryr meg ikke, egentlig. Jeg klarer ikke å bry meg. Hva skal til for å bli stor på YouTube? Jeg tror det smarteste du kan gjøre er å satse på et originalt konsept. Noe som ingen driver med fra før. For det er ingen som er interessert i å se noe som allerede har vært, på en måte. De kan godt se det på nytt, men da på med en egen vri, da. Du må på en måte finne på noe selv. Har du noen sånne spesielle tips eller triks som du kan bare ta av 2-3 sikker av? Bra kvalitet, det må det være. Og bra lydkvalitet også. Det er egentlig lydkvalitet foran videokvalitet. Fordi folk er mer interessert i å høre hva du sier samtidig som du ser på. Men hvis du har bra lydkvalitet og bra videokvalitet, så er du ganske langt på vei, altså. Så må du gjerne ha en litt givende personlighet. By på deg selv. Har du noen fremtidsplaner når du kommer til YouTube? Ja, jeg har tanker om hva jeg har lyst til å gjøre. Men jeg tror ikke jeg kommer til å komme ut med det på en måte. Jeg har veldig lyst til å lage noen flere collab-serier, det kan jeg si. Jeg har veldig lyst til å lage flere collab-ting. Det er både små og store. Lever du av YouTube? Nei. Det er ikke sjans. Hva er det du driver med da? Jeg går jo skole, så jeg lever stort sett på mine foreldre, egentlig. Og så har jeg noen sånn tilsynsvaktjobber og sånne ting. Men det er ikke mulig å leve på YouTube på mitt stadie akkurat nå. Kan du få fortelle litt om hva du gjør på fritiden utenom YouTube? Jeg sitter veldig mye foran dataen. Nesten alt for mye, egentlig. Jeg er ikke så veldig mye ute og gjør sånne ting. Jeg trives best for meg selv, på en måte. Sitter foran dataen, spiller spill med folk, spiller litt brettspill av og til, som Dungeons & Dragons og sånt. Jeg begynte å spille Call of Duty sammen med noen kompiser, og de drev med YouTube. Og så var det veldig sånn at jeg aldri skulle begynne med YouTube, fordi jeg orka det rett og slett ikke. Prøv å sette meg inn og lage videoer og alt sånt, jeg kunne ingenting. Så etter hvert så bare recordet jeg en Call of Duty-episode, og så la jeg det på YouTube. Og etter det så har jeg begynt å spille Minecraft, og det har jeg bare lastet opp daglig.